Hei, sånn du, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Vin, og i dag så skal jeg spille Payday 2. Ok, yes, dette er da karakteren min. Jeg har nettopp kjøpt Payday 2. Den kostet 40 kroner på Steam. Det var salg, og jeg er kjempeglad. Jeg kjøpte ikke i dag, dessverre. Jeg kjøpte for en liten stund siden. Men i dag så tenkte vi skal gjøre egentlig en helt vanlig heist. Vi skal ta årene i en bank. Så det spillet her er 18-årsgrense på, så hvis du er under 18, så får du si til foreldrene, spør om du får lov, og så kan du også spørre dem om de blir med å se på. Ok, yes, let's get into the game. Ok, så jeg er veldig ny på spillet her. Jeg har ikke spilt det her spillet så veldig mange ganger, så det betyr at jeg er ikke verdensmester i spillet her. Jeg er egentlig veldig dårlig, siden jeg har overhovedet ikke spilt noe mye. Så her har vi en vakt. Han blir... Wow, vi ble detekt allerede jo. Hvordan visste han det? Ok, uansett. Nå var vi faktisk ganske heldige over at det ikke var en... over at det var en sånn webkamera der. Han var faktisk ganske heldige, så vi får ta og... ta ham her, og så får vi ta ham... vi får pakke den i en pose. Og så får vi ta ham ut. Ok, dette var veldig risky. Vi kunne ha død av... eller vi kunne ha... Wow, der var den ja. Den ser vi der, ok. Det var veldig risky, vi kunne faktisk ha fått mission fail på den der. Eller vi kunne ha blitt opptaket. Det er to modusser du kan kjøre. Du kan kjøre stealth, eller loud. Og loud, det vil si at du bare går inn med high protected armor. At du har skikkelig sånn beast armor. Det skal ikke der. Nå så er jeg feil. Eller så kan du gå stealth, sånn som jeg går, og det betyr at jeg litt sånn undercover da. Som dere ser der, så feiler jeg veldig mye på undercover. Jeg er ikke sikkert helt på hvordan det kommer til å gå resten her nå. Jeg skal få prøve, i alle fall, å være så stealth som mulig, altså så ninja-aktig som mulig. Men vi får se hvordan dette går til. Vi får se. Vi skal bare pick up the lock. Vi skal bare åpne døra her, og så skal vi... ta med oss baggen her, som her er da en thermal drill, som vi skal drille oss inn i banken med. Og har vi i alle fall klart da. Og... så det som egentlig er mest til for at den kommer til å komme herifra, for at jeg vet i alle fall her nå, at vi kan komme oss inn der, og der står den selvfølgelig, og der inn skal vi. Skal drepe den her. Ok, den kan bare ta meg. Den er helt grei. Nå skal vi se om vi ikke finner sånne mobilting der. For nå kan det være at de kommer til å ringe her nå. Og da kan det være at alle andre tripper her nå. Og der gjør han det. Greit. Da har jeg ikke sjanse. Nå kommer politiet. Jeg vet ikke hva jeg gjorde feil her. Men ok, uansett. Vi får ta den her sånn. Så må vi gjøre klar den her. Det var litt trist. Vi fikk ikke til å drepe alle sammen. Jeg vet ikke helt hva jeg gjorde feil. Men ja. Nei, ikke sikker på hva jeg gjorde feil. Men det går fint. Det går helt fint. Vi klarer oss vi. Ok, altså nå begynner litt sånn kul musikk. Det er også en del av Payday, at det begynner veldig kul musikk når du raner bank. Det synes jeg er heftig. Ok. Så, de våpenene jeg har her, de er veldig dyr. De koster veldig mye penger. Men det er for at du klarer ikke å bli så ekstremt rik av å spille alene sånn som jeg gjør nå. Det som det lønner seg, er faktisk å spille med andre, som er veldig god. Så det er egentlig... de fleste som spiller Payday er som oftest kjempegod. De er veldig erfaren, og de har egentlig alt på stell, for å si det sånn. Skal vi se om det er noen her utenfor nå. Ja, det er... ok, de er office, dem. Den er det. Det vil si at de er inne her. Da kjenner dere bare her, ok? Kjenner dere bare etter meg. Får servert... jeg spiser etter middag, ja. Ja, da drepte vi en sivile nå. Det var ikke meningen, men vi har liksom ikke noe annet valg. Fordi at vi skulle ta ut politiet som er. Og Unit 1, ja det har vi gjort. Vi skal faktisk ta ned noen security cameras, for det liker ikke jeg at de står og watcher oss over det. Der ja. Jeg synes det er mye bedre å bare gå rundt med håndpistol, så jeg synes det tar så lang tid å reloade, og sånn der. Så vi skal fylle moneybaggen, og så skal vi escape. Hvis vi kan prøve kanskje her nå. Nei, vi kan. Jo, vi kan, ja. Men vi kan jo ikke ta med mer. Kan vi da? Ok, vi får i hvert prøve da. Hvis vi i alle fall prøver å ta med så mange bagger som overhovedet mulig.
Vi kjører nå, vi skal grabbe baggen her. Det er en T. Vi skal ta med to her da, skal vi se. Og det skal ikke vi få det til. Vi må bare hive baggen bortover, vi. Skal slæte dem bortover, på en måte. Og her kjenner selvfølgelig masse politifolk etterpå. Det er typisk spillet her, det kommer masse politifolk her nå og sånn. Nå blir det nok skuttet en par-tre ganger. Men det må vi bare klare å le med. Fordi at vi skal bare prøve å komme oss oppover her nå, og nå ser jeg at skyte meg også. Det er jeg ikke happy for. Vi bare, jeg tror kanskje taktikken her funker. Jeg tror kanskje det funker. Skal vi se nå. Hvis jeg klarer å hive den her inn der. Få den der. Så da får vi litt mer. Så da er vi klar. Og der klarte vi. Vi fikk suksess. Vi klarte det ganske bra. Skal vi se, vi fikk i contract, så fikk vi 50 000 kroner. Det er ganske bra. Og i offshore account fikk vi 131, og i spending cash fikk vi noe som er 32 000. Det er egentlig ganske lite, når du spiller her ganske mye. Men uansett, jeg vil si tusen hjertelig takk for å stå på videoen. Sett deg en tommel opp, kommenter, abonner, og så snakkes vi i morgen med The Lab. Ok, jeg er Norvind, over ut.